Hvordan det at for mye hemmelighold et problem i for etterretning? Jeg skulle til å, ikke det åpenbart, jeg skal ikke svare det. Det jo klart at det, hemmelighold nødvendig. Det ligger, altså, du spurte hva etterretning var, og så sa jeg at etterretningens natur jo å vite noe om andre som de ikke skal vite at du vet. Mm. Og da må det være hemmelig. Men det klart at etterretning, hemmeligholdet blir et problem hvis det fører til at de som burde ha fått informasjon ikke får det. Mm. Og det gjelder jo da kanskje den analytikeren som bare sitter bordet ved siden av. Eller den beslutningstaken. Dette var det store problemet, 9/11. Det var i og for seg et stort problem i Pearl Harbor, Barbarossa, nesten gjennomgående. Mangel på deling av informasjon av sammensatte grunner, mm. men svært ofte fordi misforstått hemmelighold. Mm. Ja. Ja, sorry, hva skulle du si? Og det kommer ofte av mangel på utdanning og erfaring. Jeg bruker å si, jeg hadde et kurs på Forsvarets høgskole, det var ugradert. Så der var det folk fra PST og E-tjenesten og departementet, altså UDFD. Det var folk fra media og sånn for å lage disse her, altså signalisere da at etterretningsorganisasjonene skal ikke liksom eksistere i en egen verden for seg selv, mm. men en integrert del av samfunnet. Ja. Og da sa jeg at ok, nå skal vi være her sammen med i 2 måneder, tror jeg det var. Så sa jeg at hvis jeg skal lære dere å være hemmelige, da vil jeg ha sagt at dere får ikke lov å fortelle noe fra det dere har lært her. Mm. Og da er det jo ikke vits å ha kurs i for seg. Så jeg sa det at, men det jeg skal prøve å lære dere det, er at dere skal kunne så mye om etterretning, at dere vet når det er viktig å dele. Mm. Og det krever veldig lang utdanning og lang erfaring. Mm. For da må du hele tiden ta raske avveininger da, mm. i en samtale. Det er jo det du også skriver, altså hemmelighold, det motarbeider også det som du mener er som helt essensielt, altså det som du kaller diskurs, en offentlig samtale. Den er også misforstått hemmelighold med utpreget stammespråk som jeg skriver, mm. det reduserer jo hele diskursen. Da ender det opp med at du ikke... da vil jo det, ikke sant? Når jeg sa at diskurset er høy grad av felles forståelse av mening og kontekst i det språket og den kommunikasjonen du bruker for å forstå, kommunisere og erkjenne trusler. Hvis du da har for mye hemmelighold, så vil det bli lav diskurs. Mm. Det er større sjanse for etterretningssvikt. Altså at du rett og slett tar helt feil og varsler for tidlig, eller ikke for tidlig, for sent. Mm. Så er det et annet aspekt også som du nevner her, sånn, at sånn, det her med hemmelighold, blir også, det er noe litt sånn sexy med hemmelighold. Vi som har gjort det, Taleb sier jo det at det er en sånn naturlig kraft inni oss som gjør at informasjon vil ut oss. Det er derfor det er så vanskelig å holde på hemmeligheter, at vi sladrer og sprer rykter. Og, måte, ja, jeg er enig med. Informasjon bor ikke så godt inni oss. Vi er skrudd sammen sånn mentalt i hjernen vår, at vi skal, sikkert fra skal vi si, forhistoriske tider, at informasjon inni oss er veldig verdiløs, fordi gruppen du tilhører trenger den informasjonen du har oppdaget, enten når du var ute og jakta, eller oppdaget at disse tingene her må gruppen være klar over, sånn at vi kan beskytte oss best mulig. At det kanskje er derfor vi har sånn informasjonstrang, at vi må sånn, vi må bare få det ut. Ja, ja. Ja, det er enig. Altså, sladder, det er jo lime etter hvert samfunn. Ja, spesielt. Så ikke langt ut på bygdene for å se på hvor sterkt sladderen står. Nei, og det er, hvis det tar av, så er det negativt, men det er jo egentlig en positiv, så er jeg enig med Taleb, mm. det er en positiv greie. Mm. Men så har vi jo også da folk som liker å være hemmelige. Ja, som synes det er litt sexy. Ja, og derfor så ender jeg opp med en setning i boka med, og det er kanskje den viktigste setningen, at etterretning er først og fremst truet av de som er tiltrukket av hva etterretning ikke skal være. Ja, og hva skal etterretning ikke være? Ja, det skal ikke være misforstått hemmelighold for hemmelighetenes skyld. Mhm. Altså, hemmelighold, det er et nødvendig virkemiddel, for ellers så hadde ikke etterretning vår etterretning. Og så må man hele tiden passe på at det ikke tar av i negativ retning. Mm.
Er dette nye tanker innenfor etterretning? Det vet jeg ikke. Jeg håper ikke det. Tenker du sånn i USA og England og sånn også? Ja, altså England har jo begynt å bli ganske åpen. Altså, NSA har de twittra og de på LinkedIn, de legger ut hvem som blir ny sjef på nivå som de aldri hadde gjort før. Altså. Mm. Så, og det er nok fordi at de forstår at digitalisering og fart i deling av data, altså fordi at det farta er jo her viktig. Og da må ikke man bruke tid på ting som ikke er nødvendige. Mm. Og så blir en avveining da, hva er det sannsynlig at en motstander vet dette her likevel? Da er det jo tull, ressursmessig. Altså det drar jo ressurser, så holder på hemmeligheter som du ikke trenger å holde hemmelig. Mm. Det er jo, tror for det er nok av ting som absolutt bør være hemmelige. Ja, men tenker du at det bør være slags et markert i antall år at all form for etterretning og statlige hemmeligheter bør offentliggjøres på et eller annet tidspunkt? Ja, det vil jeg si. At hvor lang tid det skulle være, det er ikke, det er vanskelig å vurdere, men det bør jo være et demokratiprinsipp. Ikke sant? Og det er jo i hvert fall altså sånn type når, skal vi si, den generasjon, det er jo ofte gjerne for å beskytte gjerne personer, liksom, høyt opp i systemet, altså ja. Politikere, de som er på en måte i etterretningen selv, selvfølgelig, kanskje forsvarets politifolk og så videre, men det er, når den generasjonen da har fått sine barn som igjen har dødd, så er på en måte, da er det jo veldig liten grunn til liksom å holde på veldig mye hemmelighold av historiske ting som liksom 50-100 år tilbake i tid. Da. Ja, nei, det er enig. Ja. Ja. Men, det foregår jo en aktiv nedgradering i alle etterretningsorganisasjoner. Ja, i Vesten da spesielt, eller? Ja. Ja. Det burde jeg gjort i andre land også. Det er så vanskelig å sammenligne etterretningsorganisasjoner i demokratier med etterretningsorganisasjoner i et totalitært regime. Det er jo først og fremst sikkerhetsorganisasjoner som har sin oppgave å sikre regime, ikke sant? Og ikke folket. For det er jo sånn der, det er en måte å fremme også det du sa i sted, den diskursen at man får vite mer om hvordan liksom, sin egen stat og nasjon har... Hvordan liksom det stod til for si, 50-100 år siden, hvor ting var veldig annerledes. Altså, og det er jo kjempeviktig for å utvikle samfunnet. Mm. Og si at det de gjorde, det var faktisk ganske bra. Mm. Det må vi fortsette med. Mm. Det var dårlig. Det bør vi ikke fortsette med. Så enigma, altså, tilbake til Alan Turing da, som jeg vil si, det er vanskelig å sette merkelapper på folk. Altså, det var jo veldig mange kvinner i Bletchley Park. Så det var helt sånn, noen av dem var ekstremt gode kodekrekkere. Mm. De fikk aldri medalje, ble ikke hedret. Men det er klart, det var jo Alan Turing som hadde laget denne ideen om hvordan du kunne lage dine maskiner da, som behandlet informasjon raskt. Og så ble jo han fengslet og døde tidlig. Mm. Og det er det jo mange grunner til. Det er ikke det som er poenget mitt. Men poenget er at når de løste Enigma-koden, så brukte jo britterne disse maskinene i alle sine kolonier. Ja. Så de ville at dette fortsatt skulle være hemmelig, slik at de kunne... bruker det til sin fordel. Mm. Det kan jo være slik at hvis de ikke hadde gjort det, hvis de ikke hadde vært så hemmelige, så kunne Silicon Valley ligge i England og ikke i Kalifornien. Mm. Og da, de forsto ikke hva slags kapasitet de hadde. Mm. Og det er forståelig, at, for det var jo de fleste, for 25 år siden forsto vi at vi ville ende opp med en computer i lomma. Ja. Det var jo i og for seg bare Steve Jobs som forstod det, altså på det nivået. Han ble jo kritisert i eget firma for at han ikke ville gjennomføre sånne undersøkelser av hva folk ville ha. Ja, ja. Og han sa jo at det er ikke interessert i, for jeg vet hva de trenger. Men de vet ikke det selv enda. Nei, ikke sant? Jeg liker den holdningen der. Altså, det er sånn der, det er noe veldig, altså, jeg føler alt i samfunnet går etterpå til hva er det folk vil ha
respondere direkte på her og nå, akkurat her og nå, hva er det du liksom, hvordan vil du ha det? Så bremser det både, skal vi si, innovative tanker, kreative ting, byr på de tingene du kanskje ikke visste at de kunne like, og det er en sånn felle sånn i podcast-verden, det skal jeg ikke bruke tid på noe, altså, men det er sånn, å invitere gjester som du tror folk har lyst til å høre snakke, det er også felle nummer en, tror jeg da, sånn i sånn underholdnings- eller nyheter og podcast-verden, at du sånn, denne gjesten er, tror jeg veldig mange synes er interessant å høre snakke, så er det kanskje, men jeg må være interessert i de personene selv, for å kunne lage en god samtale. Ja. Så jeg tar ikke utgangspunkt i hva som er populært der ute, fordi... Ja, det hørte jeg sagt, du inviterer kun folk som du... Vil snakke med, ja. Ja, som er smartere enn meg selv, og som jeg kan lære av. ja, jeg tror ikke det skal være så beskjeden. så er det sånn, men det er jo til det her med degradering og men fordi at jeg er overbevist om at Turing forstod hva han hadde laget. Han forstod, altså jeg tror ikke han kunne sette det i en sånn fremtidssetting, at ditt, i 1995 så kunne alle som ville det få inn, koble seg på internett. Altså, det gjorde jo nerdene, teknologinerdene var jo på det som var i for seg altså forløpene til internett lenge for det, men det er jo 1995 som er regnet som det året som alle, det kunne bli alle man sier hvis man ville da. Mm. Men altså, det eksempelet fra brittisk side er et ekstremt godt eksempel på at de ikke forstod hva de hadde funnet opp, eller hva han hadde funnet opp, og at dette overdrevet hemmeligholdet gjorde at de tappte digitaliseringsløpet før det startet. Mm. Og de hadde jo et enormt behov for penger. Altså, de vant krigen, men de tappte økonomien. Det er jo en sånn populær uttale om hva som var Englands problem da, etter den andre verdenskrig. Mm. Er de som fortsatt en sånn veldig respektert etterretningskjempe. Ja, absolutt. Ja, som på en måte har, det er på grunn av at altså, de har jo vært liksom en krigende, og så vil si... Det er fordi det er en filosofi. Ok. Og det er gammel, altså, hva den filosofien er, men altså det er helt sånn grunnfestet forestilling om etterretning som en helt naturlig integrert del av statsforvaltningen. Mm. Men det er jo holdt på med så systematisk og god etterretning helt siden Elisabeth den første. Mhm. Det var Walsingham som var hennes etterretningssjef.